Hei, da er det dag 7 av Massiv. I dag går jeg fra Sletningsbu til Sulebu. Nå har jeg gått over fjellet bak meg her borte. Kanskje ikke så lett å se. I snestorm og sludd. Fryktelig vått, og her bak her må jeg tørke litt klær. Jeg befinner meg nå på Kongeveien, like ved Lærdalsveien, og skal nå opp bakkene til Sulebu. Vi ser krysset bak meg her. Og så står det et oppslag her borte om Kongeveien som ble bygget på slutten av 1700-tallet. Så her står jeg og koser meg. Og her har jeg litt blåbær og kjeks. Det er det jeg har til lunsj i dag. Så da ses vi senere. Da får jeg rusle opp bakkene til Sulebu. Hei så lenge.